Dette er det første Ine skal gjøre på Må gjøre-video. Og nå gjør hun klare tingene sine, og det første hun skal gjøre er å rulle seg i sanda. Hva skal jeg si? Deilig sand! Deilig golfsand! Ja! Jeg tror du må poppe! Er vi ferdig? Er vi ferdig? Og nå kommer neste! Løp! Å nei, som jeg løper etter! Nå er det der I just have sex? Ja. Nå kommer I just have sex-ideen. Så vi bare. Vi går bare beint, så det veldig vondt. I just said it! It's so good! It's so good! I just said it! It's so good! Takk om jeg. Og nå kommer neste, og jeg vet ikke helt hva det er. Nå skal hun knuse et egg på hodet sitt, som er Jon Are sin kommentar. Ja. Du knuser det på meg? Nei! Au! Det er litt bare opp på hodet. Ja, det var ikke så ille. Hva er det neste? Du skal liksom ta det i håret. Nei! Mitt ut i hår. Jeg kan ta nå. Nå? Tror jeg det kommer... Det er ikke tran. Er det tamponger først? Smil! Er det tamponger eller tran? Det velger du. Tamponger. Nå kommer... Nå skal hun ta tamponger i munnen og drikke brus. Bare. Hvorfor drikke? De ble oppsvulmet. Hva er det, tran nå? Ja, og nå kommer tran. Jeg er så trykk av egget. Jeg er så trykk av egget! Det er nesten to på strøm. Oh my god! Hun drikker meg glass! Og det går ikke så veldig bra. Men vi må håpe de gjør det! Nå må hun brekke seg. Ja, det vi ser at det ikke går så veldig bra. Men vi må håpe! Vi får håpe. At det går bedre etter hvert. Ja, jeg tror dere har sett nok av de der trantingene. Det var på å spy litt. Så vi bare... Vi kommer tilbake nå. Drikk litt brus da. Ok, og nå kommer mel. Hva er det nå? Mel. Det er melet til slutt. Ja, men det er det. Har du gjort alt nå? Ja. Det er dårlig batteri. Og hvis vi ikke har gjort alle innleggene, så beklager vi veldig siden dataen klikket, vi fikk ikke sett, så vi bare tok alt vi husket. Nå skal hun maule en skje kanel. Men vi vet ikke helt om det var kardemomme eller kanel, så vi tar kanel. Og hun sier, det svir i munnen. Og det lukter kanel rundt her. Og jeg er redd for å trykke i tran. Og egg. Hva er det nå? Mel. Og nå skal hun sniffe mel. Og jeg er ikke så veldig fornøyd med at hun skal gjøre dette. Men ja, vi ser hvordan det går. Å ja. Og det gikk ikke så bra. Jeg tror
Nei, ikke mer. Du har allerede gjort noe. Ja, må jo sniffe mer. Ok, lykke til. Ok, og dette gikk tydeligvis ikke så bra som jeg trodde. Å slippe mer er tydeligvis litt farlig. Det er egentlig veldig farlig. Og jeg tror hun holder på å dø. Men vi ser hvordan det går. Nei, ikke. Og det kommer mel ut av nesa. Og dette er noe dere har foreslått. Så takk for at dere har foreslått ting, men fra nå så vet ikke jeg akkurat hva hun synes var verst. Tran. Tran var verst. Hun holdt på å spy. Nå tror vi at hun har gjort alt som vi i hvert fall husker sto på lista. Og da sier hun takk for deg. Takk for meg. Jeg tror det begynner en ny runde, så det er bare å komme med forslag. Men vi prøver å ikke ta så veldig alvorlig, sånn, ikke sånn som er skadelig for oss. Og vi gjør bare ting som er hjemme. Og jeg gjør ikke nakne ting, siden det er noen som har kommet med at jeg skal løpe naken rundt i byen. Og det er bare helt... Jeg gjør bare ikke noen ekle ting. Og vi gjør ikke ting på andre steder, vi gjør det her hjemme. Så. Ja, så dere kan ikke komme med at jeg skal gå i byen eller noe sånt, siden vi gjør alt hjemme. Så disse forslagene som ikke ble gjort nå, vi bare beklager dere. Enten så var dere på et annet, enten så var det ikke hjemme. Vi kommer. Men... Kommer i en video. Men det kom... Hva mener du? De som ikke har tatt nå, de kommer. Ja, men de som ikke har blitt tatt, de forslagene som ikke har blitt tatt nå, de kommer.